Vi skal nå se på pluss og minus når nevnerne til brøkene er forskjellige. Og her skal vi se på ganske enkle brøker. Dette er ikke den fulle og hele historien om hvordan du regner pluss og minus forskjellige nevner. Dette er den forenklede versjonen. La oss si at vi starter med denne brøken. 2 femdeler pluss 3 sjudeler. Du ser at nevnerne er forskjellige, og da går det egentlig ikke an å legge sammen de her to brøkene. Men vi kan utvide hver av brøkene sånn at vi får akkurat samme nevner i de to brøkene. Og da finner vi noe som kalles for felles nevner. En felles nevner her, den enkleste måten å finne en felles nevner her, det er rett og slett bare å gange de to nevnerne. 5 ganger 7, det blir 35. Nå har jeg ganget de to nevnerne og fått tallet 35. Så hvis jeg utvider denne brøken her med 7, så jeg ganger med 7 oppe og nede, så får jeg en ny brøk som har 35 som nevner. Og det gjør jeg nå da. 2 ganger 7. Og 5 ganger 7. Så skriver jeg en pluss her. Denne brøk nummer 2, den utvider jeg da med 5. Fordi da får jeg nevneren 35 også her. Og så får jeg da en brøk som har nevner 35, som er den samme brøken som 3 sjudeler. Så hvis jeg tar 3 ganger 5, brøkstrekk, 7 ganger 5, så har jeg utvidet den brøken sånn at vi får en nevner også i den som er 35. Så da er det bare å regne ut under her. 2 ganger 7, det blir 14. Så vet vi at nevneren er 35 pluss, og så tar vi 3 ganger 5, det blir 15, og 7 ganger 5 blir 35. Så vi har nå fått to nye brøker som begge to har nevneren 35, og som egentlig er de samme som de brøkene som vi startet med. Og når nevnerne er like her nå, så kan vi bare plusse sammen tellerne. Akkurat sånn som vi gjorde når tellerne var like på mindre brøker helt til starten. Så vi får da 14 pluss 15. 35 deler. Som er like 29 35 deler. Så metoden er veldig, veldig enkel. Utvid den første brøken med nevneren i den andre brøken. Og utvid den andre brøken med nevneren i den første brøken. Vi kan ta et eksempel til her. 2 nideler pluss 4 femdeler. Fellesnevneren blir 9 ganger 5, som er 45. Den første brøken skal utvides med 5. Så vi får 2 ganger 5. 9 ganger 5 pluss den andre brøken skal utvides med 9. 4 ganger 9. 5 ganger 9. Og 2 ganger 5, det blir 10. 9 ganger 5, det er 45, som er fellesnevneren i denne brøken. Det er regnestykket. 4 ganger 9 blir 36. Og 5 ganger 9 er fortsatt 45. Så plusser jeg bare sammen tellerne og beholder nevneren. Og svaret på det her regnestykket da, det blir 46 45 deler, altså litt mer enn en hel. Vi skal ikke gjøre noe med det svaret enda. Jeg kommer tilbake til hvordan vi skal skrive svarene på best mulig måte til slutt. Eller lenger ut i det her bruk. Kurs.
Och vi kan bruka akkurat samma regel som över här. Når vi ska regna med minus så brukar vi ta 9 tiondelar minus 2 tredjedelar. 2 tredjedelar. Den ska då utvidgas med 3. För det nämner ni där. 9 gånger 3. 10 gånger 3 minus 2 gånger 10. Ja, 3 gånger 10. Och då står vi 9 gånger 3 blir 27. 3 gånger 10 är 30 som är fällesnamnen minus 2 gånger 10 är 20. 30 där. 27 minus 20 är 7. 30 där, och det är då svaret på den uppgiften. Så när vi inte har så väldigt stora brök eller nämner i bröka sånt som här. Så det här är den absolut enklaste måten att regna plus och minus med brökar som har forskjellige nevner. Så metoden är väldigt, väldigt enkel. Och så på nytt igen, här är någon uppgave som har med det här att göra. Och de uppgavan går bara ut på att träck samman. Träck samman brukarna. Träck samman brukas någon gång. Det betyder plus samman brukan eller ta minus på brukan. Så uppgave A här, den är 3 sjudelar plus 4 femdelar. Uppgave B 2 niondelar plus 5 åttedelar. Uppgave C 7 åttedelar 2 femdelar. D 9 tolvdelar minus 2 tredjedelar är lik. Och så må du då pröva regna de här stycken själv. Och så kan du se på lösningen efterpå. Okej. Okay.